Ernæring, mat og kosthold angår oss alle. Maten vi spiser påvirker oss i alle aldre, og noen perioder i livet er litt annerledes enn andre, med tanke på hvilke næringsstoffer vi har mest behov for. Før vi ble født, er det mors kosthold som er viktig for utviklingen vår. I barndomsårene begynner man å ville bestemme selv hvilken mat man vil spise, men det er fortsatt foreldrenes kostholdsvaner som påvirker barn. Hva barn spiser er med på å påvirke barnas utvikling. Etter hvert som vi blir eldre, tar vi mer og mer ansvar for vårt eget kosthold. Hvordan lager vi egentlig god, næringsrik og variert mat? Jeg studerer ernæring fordi jeg er opptatt av hvordan maten jeg spiser påvirker kroppen min og miljøet. Altså hvordan man spiser både sunt og bærekraftig. Ernæring er kort fortalt hvordan kroppen utnytter næringsstoffer i maten til å drive alle prosesser i kroppen. Gjennom studiet vil du få kunnskap om blant annet kroppens oppbygging og funksjon, kjemiske reaksjoner, vitaminer, mineraler og sporstoffer i mat og drikke, og hvordan du tilbereder sunn, trygg og velsmakende mat. Dette lærer du gjennom forelesninger, laboratorieundervisning, praktisk undervisning på kjøkken og gjennom selvstudium på egenhånd eller i studiegrupper. I femte semester kan du velge emner og fordype deg i det du synes er mest interessant. Eller du kan reise på utveksling til for eksempel Australia, Danmark, Irland eller USA. Her skjer det veldig mye spennende forskning innenfor ernæring som viser seg tydelig igjen i undervisningen. Globalt er 1 av 3 feilernærte. Det vil si at de enten spiser for lite, for mye eller feil mat. Kunnskap om ernæring er svært viktig for å forebygge sykdom og for å fremme god helse. Med en bachelorgrad i ernæring kan du fortsette på et masterprogram ved ulike universiteter i Norge. Eller du kan kombinere bacheloren med andre utdanninger. Aktuelle arenaer for ernæringsarbeid kan være barnehave, SFO, idrettslag, treningssentre, kursvirksomhet, frisklivssentraler, matvarebransjen, kantinevirksomhet, bedriftshelsetjeneste eller formidling i media.